Ok, det skal handle om en anime som heter The Seven Deadly Sins, eller Nanatsu no Taizai, som noen vil kalle han. Det er veldig japansk navn da. Vi forholder oss til det enkleste som er det engelske. Kan jeg gjenta? The Seven Deadly Sins. Det er en anime som har 24 episoder, den er ferdig. Når det er sagt, så er vel bare... den er ferdig i den forstand at i hvert fall sesong 1 er ferdig. Jeg kan godt hende det ikke er mer av den her. Det er jeg litt sikker på. Den har som sagt 24 episoder, og det er en anime som går innenfor sjangeren action-eventyr, ecchi, som er litt sånn, hva skal man si, pervers scene av og til. Men hovedsakelig action-eventyr, fantasi, magi, ungdomsaktig og overnaturlig serie. Alle skrense 13. For første gang så leste jeg litt opp bare sånn info fra en nettside, nøyaktige fakta som er greit å vite da, om anime. Men ja, det er i hvert fall 13 sesongen, og den har jo et snitt på 8,23 på MyAnimeList. Og det er jo en grunn til at jeg ville se den, sant? For det er jo relativt bra når anime har et så høyt snitt. Jeg føler sånn... Jeg kan si med en gang, jeg føler ikke han er verdt 8,23 snitt. Jeg tror jeg ga han 6 av 10 faktisk, hvis ikke 7 av 10. Kan han er litt streng denne gangen, men... Jeg synes... den prøver å være utrolig mye i dine anime her, The Seven Deadly Sins. Sant? Dere husker, jeg nevnte jo så mange sjanger han går innenfor, og det er bare 24 episoder. Og den prøver å bygge opp en sånn ganske sånn episk handling, og det går så fort. Jeg kunne, i mitt hodet, skulle denne serien våre 100 episoder, faktisk. Hvis det skulle klart å gjort det ordentlig med passe pacing, eller hastighet, på episoderne og passe karakteroppbygging. Og, ja, enkelt sagt, det går litt for fort, synes jeg. Plutselig så er du ferdig, og så har det skjedd så mye. Så jeg vet ikke om The Seven Deadly Sins tar seg selv litt sånn høytidlig at de virkelig vil lage en stor serie, men... De kan nå ta seg litt mer tid. Bra, så altså for eksempel, jeg må sammenlikne med Naruto da, så mange mener har for sakte. At det går for sakte, og at det er alt for mange episoder i forhold til det som skjer. Men der klarte jeg i hvert fall å bygge opp litt sånn stemning rundt det, og litt sånn alvor i det, og så videre, og så videre. Vi ser om det de syns derimot, litt motsatt, sant? Så går han fort, synes jeg. Så uten å se hva handlingen går ut på, så er det jo en slags sånn, det er en riddertid, med veldig mye overnaturlig kreft og sånt da. De er ikke nødvendigvis realistiske riddere fra den tiden vi kjenner. Men de har mange på seg rustninger, og de bruker våpen og alt mulig, men det er veldig mye sånn superheltaktige trekk og dæmoner og ditten og datten. Du har det gode mot de onde, du har selvfølgelig en hovedkarakter, en helt, som får en del folk på laget sitt. De er på vei en plass. Og ja, møte på ulike hindringer, og så er det en slags hovedhistorie da, i fortellingen. Noen ordentlige slemminger, sant? Så du har en rød tråd gjennom hele serien, og det er bra. Og det er en fin avslutning på serien. Det vil si de tre siste episoderne er i hvert fall av de bedre i serien. Da. Selv om der også, det kommer litt raskt, denne konklusjonen kanskje. For det er veldig mange, det blir introdusert veldig mange karakterer på disse 24 episoderne, og jeg husker faktisk ikke navnet på han med hovedkarakteren, og det er litt fordi at nettopp på grunn av at det er så mange. Det blir akkurat sånn som i Game of Thrones, der også. Jeg klarer ikke å forholde meg til så mange karakterer på en gang, altså. Det ender opp med at du bare tenker på han og han, han med gult hår, og han med ditten, og han med det sverdet, og bla bla bla. Så hovedkarakteren har gult hår, det kan jeg si. Det er det jeg husker med, sant? Og så litt annet at ja, det er jo action, sant? De slåss selvfølgelig. Det blir kamper mellom de gode og de onde heltene. Hvis du kan kalle de det. Og veldig mange kule og sånn flashy kamper da, med masse forskjellige teknikker og store eksplosjoner og bevegelser. Og, sånn sett kan du jo si med en gang at animasjonen er grei. Den er vel en av de bedre tingene med serien. At de har grei animasjon.
artstilen, den litt sånn medium. Det ser ikke så altfor kult ut, så det litt fordi, kanskje fordi jeg har begynt å bli litt erfaren anime-serier nå, men jeg føler at jeg prøver litt for hardt, altså, denne serien, av og til. Jeg skal ha med så veldig mye, altså, oi, alle skal ha sine egne augefarger, og alle skal ha spesielle auge, alle har spesielle kreft, altså, og så videre, og så videre. Alle har liksom noe særegent, og da blir det nesten litt for mye for meg, altså. Jeg føler ikke noen skiller seg ut, egentlig, når alle skal være helter. Ja. Men jeg vet ikke om jeg høres veldig kritisk ut nå, men ja, dere får ta det for en som har sett en del da. Og ja, som sagt, artstilen, de ser helt ordinære ut. Jeg klarer ikke helt å lage en sånn kulhet ved det, sånn som Bleach og Naruto og andre. Sant? De har fått den her litt sånn vanlige anime-opplevelsen da, som du har sett i andre serier. Men bortsett fra det, så synes jeg at musikken, kan du trekke den en gang, den er ganske god, og kanskje en av de bedre tingene med serien, i hvert fall den åpningssangen i The Seven Deadly Sins, den er faktisk veldig kul. Der er det, ja, det er en fin åpningssekvens i nesten alle episoderne, synes jeg. Så det med å trekke den som en positiv ting med serien. Det har fått. Musikken har født, og serien har født i seg. Det går fremover. Det går, og det går for seg. Det er energi. Og sånne ting liker jeg jo. Så ja, det er bra. Karakterene, som sagt, veldig mange av dem. Klarer ikke helt å bry meg så mye om dem. Og selv om, ja, liten spoiler kanskje, men selv om noen av og til døver litt sånn, større og mindre viktige karakterer, så er det litt sånn, ja, ja, ok. Samme det. Fordi at det går så fort, så det er bare 24 episoder. Så, ja. Hva mer kan man si om serien egentlig? Masse farger som alltid er kjekt med anime da. Sterke farger her. Tydelige scene. Veldig lett å se hva som skjer, og det er bra. Så gjerne animasjonen er pluss. Ja, musikken den er kul. Det er mer bra musikk enn bare den intro-biten. Jeg har en del greie soundtracks i serien da. Ja. Hva mer kan man si? Jeg tror, i hvert fall sånn som slutten på serien, så bygger det opp til en fortsettelse. Ganske sikker på at det er mer innenfor dette universet her enn det som sesong 1 da har vist oss. Så jeg er relativt motivert for å se videre. Men det er ikke sånn kjempe. Det finnes andre serier som har mye mer og, ja, motivasjon for å se. Det var en dårlig serie. Ok, nei, men jeg anbefaler serien for folk som liker action. Du får litt humor da. Ja, humor. Jeg prøver jo litt på sånn, vi må kalle det japansk anime-humor. Som er, ja, ikke helt min type, men det er noe der. Ja, du får mye slåssing med overnaturlige krefter og sånt, så hvis du liker det, så ja. Ja, og jeg tror jeg gir en terningkast 4, som kanskje er positivt ut fra alt jeg har sagt nå, men tross alt, jeg kan skjønne hvorfor folk liker, altså. Bare, jeg har sett så mye av det før, ikke sant? Jeg har sett ganske mye av det før, og hadde jeg ikke sett så mye annet, så hadde jeg kanskje likt den bedre. Ja, den får 6 av 10 på My Anime List. Greit.